Stavanger, the most beautiful city. Vi har dessverre ikke fått noe værbilde fra Stavanger i dag, men vi kan i hvert fall se at det regner i dag. I morgen så skal det ikke regne. Og her ser dere langtidsvarslet for en hel uke og vel, så det. Det er jo noen dager uten regn i vente da, men det er noen dager med regn også. Ha en fin dag i Stavanger, og så håper jeg at alt går i orden med værbildet fra Stavanger til i morgen. Sånn som jeg pleier å ha her på denne kanalen. Ha en riktig, riktig god søndag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten lovverksomhet.